Dette kanskje Norges mest innflytelsesrike mann i USA gjennom tidene. Få har hørt om han, men han hadde nær kontakt med alle presidenter i USA siden Dwight Eisenhower og til Vereides død i 1969. Abraham utvandret i 1905, 18 år gammel, fra Gloppen i Nordfjord og havnet etter hvert i Washington, D.C. Der sto han i bresjen for å etablere The Presidential Prayer Breakfast i 1953. Til den dag i dag har den amerikanske presidenten vært til stede hvert år, da den nasjonale bønnefrokosten holdes den første torsdagen i februar. Men The National Prayer Breakfast, som det heter i dag, kun toppen av isfjellet. Vereide arbeidet opprinnelig med de fattige, men oppdaget at først måtte hjertene til korrupte politikere og ledere forvandles, før de fattige kunne få det bedre. Derfor utfordret han disse til å samles regelmessig i smågrupper for å studere Jesu eksempel når det gjaldt godt lederskap. Og i dag har dette initiativet vokst til å bli et stort nettverk over hele verden, der folk samles i små grupper, enten de senatorer, kongressrepresentanter eller vanlige folk, for å be sammen, dele liv sammen, studere Jesus og ta Kristus sitt eksempel for hvordan lede andre og lede seg selv.